Det tok altså 120 dager før opposisjonen fikk henne på talerstolen. Hva snakker jeg om? Jo, justisminister Emilie Enger Mehl og hennes kinesiske TikTok-app på tjenestetelefon. På Stortingets talerstol beklaget hun at det hadde tatt så lang tid, og beklaget at hun var for varsom med å uttale seg av sikkerhetshensyn. Som vanlig når det gjelder denne saken har vi invitert statsråden hit i studio. Også i dag har hun takket nei og vist til at hun svarte for seg i vandrehallen etter spørretimen. Men til tross for da denne beklagelsen i dag, Kjersti Løken Stavrum, daglig leder for stiftelsen Tinius, som er største eier i mediekonsernet Schibsted, så mener du at landets justisminister også er en slags hærfører for TikTok i Norge. Hvordan da? Altså, dette handler jo ikke egentlig om hva som er lov for henne å gjøre, men det er jo hva som er lurt. Nå har jo de fleste landene i den vestlige verden lenge diskutert sikkerhetsutfordringene ved TikTok. I USA er det flere stater som forbyr den. FBI har advart. Den svenske statsministeren har advart. Det er ikke lov for departementsansatte i Sverige å laste den ned. Mens vi har en justis- og beredskapsminister som oppfordrer alle andre til også å være der hvor ungdom er. Og det jeg mener dette handler om nå, og sånn som disse 120 dagene har utviklet seg, så har jo hun blitt en hærfører for TikTok. Hun forsvarer TikTok, mens alle de andre nå lurer på i hvor stor grad lekker informasjon, biometriske data for våre ungdommer, og da for også vår justis og, vil jeg understreke, beredskapsminister til Kina. For det er ikke maktpåliggende for henne å være der hvor ungdom er. Det er maktpåliggende for henne å være beredskapsminister. Så selv om det er på det hun omtaler som en ugradert tjenestetelefon, så er det ugreit? Ja, fordi at det har med hvordan appen fungerer å gjøre. Det ene relasjonen er til Stortinget, parlamentariske regler og denne graderte telefonen. Men det handler i det store bildet, det som verden diskuterer, det er hvor utfordrende er TikTok. TikTok har akkurat vært og måttet svare for seg i Brussel på grunn av sikkerhetsutfordringene og at de ikke har personvern på stell. Og det er altså sånn at TikTok er et kinesisk selskap, og jeg har merket meg at NATO-generalsekretær Jens Stoltenberg ved de to siste besøkene i Norge har brukt mye tid og alvorlig stemme på å minne oss om at Kina, det er et samfunn vi ikke deler samfunnssyn med, og at vi må være varsomme. Og det er det mange som er, men ikke justis- og beredskapsministeren vår. Til slutt, Stavrum, ut fra det du nå sier om appen og den kunnskapen du har om den, hvem om noen bør egentlig ha den på telefonen her i landet? Nei, jeg synes de fleste burde være veldig varsomme, fordi vi vet alt for lite. Jeg var i et møte her i Bergen, hvor jeg sitter nå, før jul. Da var vi så heldige at det var en representant fra TikTok til stede, men da måtte man skru av kameraene, sånn at møtet ikke lenger ble strømmet, og vi fikk ikke lov til å sitere. Så jeg måtte på en måte stille henne spørsmål, og så oppsummere selv hva hun svarte, og hun kunne ikke love at norske data ikke forsvinner til Kina. Mari Holm Lønseth, stortingsrepresentant fra Høyre. Du var blant den som avkrevde svar fra nevnte statsråd i Stortinget i dag. Var du fornøyd med svarene du fikk? Jeg er glad for at Mehl var ydmyk og la seg flat, og langt på vei også beklaget det at hun brukte veldig lang tid på å svare Stortinget i dag. Det synes jeg var klokt av hun, for det var veldig viktig for oss å få spørsmål på dem. Svar på de spørsmålene som vi har stilt, det handler primært om at Mehl har i 4 måneder brukt sikkerhetshensyn for å la være å svare Stortinget, som hun har plikt til å gjøre, uten at hun egentlig har hatt grunn til det. En statsråd har plikt til å svare Stortinget og gi oss fullstendige svar. Og det er jo nettopp det at hun lot være å svare i så lang tid, som gjorde at våres tillit til hun ble svekket, men det er bra at hun i dag kommer med svar. Men vi skulle selvfølgelig ønske at hun svarte ut der på en bedre måte fra starten av. Men ut fra de svarene hun ga, var det ikke så mye grunnlag for å kritisere henne? Altså, var forklaringen god nok? Hun angret seg jo på at hun ikke hadde håndtert det her på en annen måte. Og det er fint at hun sier det veldig tydelig for å kunne gjenoppbygge også tillit til Stortinget. Men det var et viktig utgangspunkt vi stilte spørsmål i. Vi stilte spørsmål som var veldig enkelt, om hun hadde lastet ned TikTok på tjenestetelefonen sin eller ikke. Og grunnen til at vi spurte om det er at vi er i en spent sikkerhetspolitisk situasjon, og at informasjon kan komme på avveie, og at hun er et særskilt mål for overvåkning. Og når hun kunne jo ha valgt i oktober å legge den saken død.
å svare på spørsmålet. Det valgte hun selv å ikke gjøre, men har nå da valgt etter 4 måneder å svare på det. Mm. Tobias Drevland Lund, du stortingsrepresentant fra Rødt. I deres stortingsgruppe så har dere stusset litt over hvor mye Høyre og Fremskrittspartiet har brukt på denne saken. En partikollega der sa til meg i dag at den var helt ut av proporsjoner. Hvordan vil du beskrive det? Ja, for det første så er det viktig å si at også jeg og Rødt har jo ventet på at Mehl skulle komme med redegjørelsen for Stortinget hun gjorde i dag. I så der er du enig med Lønseth? Jeg er enig med Lønseth, og synes også at det har tatt alt for lang tid før justisministeren har kommet til Stortinget og svart på spørsmål. Men det vi stiller spørsmål ved er jo det voldsomme trykket, særlig på Emilie Enger Mehl, som vi har sett siden hun tiltrådte som minister. Hun får et voldsomt kjør, ikke bare fra politikere på høyre siden, men også fra mediene særlig. For å trekke fram et eksempel, det at hun hadde paddleboard i fjor sommer, ble jo plutselig et stort oppslag hvorvidt hun brøt lovgivning knyttet til vest eller ikke, selv om hun var i Italia. Og det er jo også eksempler på at stortingsrepresentanter for Høyre har kritisert hvordan regjeringen har håndtert vold i nære relasjoner, og en rapport som kom på det, selv om det var under Høyres regjeringsperiode. Så det er liksom, det er mange ting som jeg føler... Hva tror du er forklaringen på at nettopp Mehl er utsatt? For å være helt ærlig så stiller jeg meg litt spørrende til det selv. Jeg er ofte uenig med Mehl, debatterer ofte med henne og har stor respekt for henne, men likevel så føler jeg at det trøkket som Emilie Enger Mehl blir utsatt for, det er ikke til sammenligne med det andre politikere i denne regjeringen får da, på lik linje. Og derfor så vet jeg ikke helt hva dette kommer av, men jeg mistenker at det kanskje det har noe med kjønn å gjøre, for eksempel at hun er en ung, flink, dyktig kvinne som får til ting, og som derav også får ekstra mye kritikk, også da fra høyresiden. Nei, det har absolutt ingenting med det å gjøre. Emilie Enger Mehl er en erfaren politiker. Hun er en ansvarlig statsråd, og hun er justisminister i Norge. Det betyr at vi selvfølgelig har høye forventninger til hun. Vi har for det første høye forventninger til at hun svarer Stortinget korrekt, som hun etter grunnloven skal gjøre. Men vi har også forventninger til at hun følger opp vervet sitt på en god måte. Alle de tingene som Høyre har kritisert har handlet om politikk, eller hvordan hun gjør jobben sin, ikke hvem hun er. Og det er jo litt overraskende å høre her Rødt og Tobias Drevland Lund være glad for at Emilie Enger Mehl kommer til Stortinget for å svare på de her spørsmålene i en redegjørelse, som du kaller det. Hun er kalt inn av Høyre og FRP for å svare på spørsmål. Det er ikke en redegjørelse som hun har bedt om å gi til Stortinget. Det er et spørsmål som vi har stilt, som Rødt selv tydeligvis er glad for å få svar på, men synes at kritikken er for hard. Du er enig i at du har grunn til å stille spørsmål ved TikTok-bruker? Ja, jeg stilte også spørsmål ved det, men det er jo først og fremst når det kommer til redegjørelsesplikten. Og jeg har også veldig store kvaler med TikTok og alle andre sosiale medier. Det må vi være varsomme på. Cambridge Analytica-avsløringene for eksempel viser også at vi burde også stille spørsmål ved bruk av Facebook og andre medier i tillegg til TikTok, og der må vi utvise varsomhet. Men det jeg synes blir ut av proporsjoner er jo for eksempel i det Emilie Enger Mehl da endelig innrømmer at hun har hatt TikTok, glad for den klargjøringen, så er det jo, viser det seg på like linje at for eksempel Erna Solberg har hatt TikTok, og det fant man jo ut av ganske kort tid etterpå. Så det er jo noe med å skyte spurv med kanon, og det er det jeg føler at Høyre ser gjøre i denne saken. Jeg må bare si, det at Erna Solberg hadde TikTok på telefonen sin en kort periode, det ble klart i 2020. Det er ikke noe som har vært hemmelig. Og hun rydde opp i det, og tok også et politisk initiativ til at statsrådene i hennes regjering slett av den appen fra sin telefon. Det synes jeg var klokt. Ser at Støre ikke har gjort det samme. Men det er litt merkelig å få kritikk fra Rødt for at vi er for tydelig mot justisministeren i hennes politikk. Det er mange ting vi er uenige med justisministeren i. Jeg er primært opptatt av å diskutere politikk med hun. Enten det handler om reversering av domstolsreformen, som jeg mener fører til svekket rettssikkerhet, eller lignende. Så kan du ikke svare på det. Men, ja. men hvis vi bare spoler tilbake til det vi hørte Schibsted-toppen Stavrum med fra Bergen si her, er dere ferdig med denne saken? Er det da greit nok så lenge hun har en egen telefon med sosiale medier-app hvor hun ikke har e-post og angradert informasjon? Ja, sånn som det ser ut nå med de svarene hun har gitt, så ser ikke vi noe behov for å gå videre med det her, men det er klart at
Her har Emilie Enge Mehl over flere måneder latt være å svare Stortinget på spørsmål som hun skulle ha svart på. Og det er det som har gjort at tilliten vår til hun har blitt svekket. Nå har hun gjort et viktig steg for å gjenoppbygge den tilliten nok til Stortinget. Er det godt nok, Stavrum? Du er fortsatt med oss fra Bergen. Nei, det er ikke det. Dette handler ikke om 120 dager eller et paddleboard som hun også er blitt kritisert for. Hennes jobb tilsier at hun skulle vært ledende i en debatt om hvorvidt TikTok er en sikkerhetsutfordring. Og det er det som jeg oppfatter at de i studio ikke tar tak i, og at det kanskje er liksom manglende kunnskap om TikTok. Alle som vet noe om TikTok, de rister på hodet over at vi har en beredskapsminister som er med begeistring på TikTok. Vi får la den bli med dere til Stortinget. Tobias Drevland Lund fra Rødt og Marholm Lønnseth fra Høyre. Og for dere som kom sent inn, la meg understreke det en gang til, at nevnte justisminister absolutt hadde muligheten til å være med i studio for å svare på blant annet det Stavrum sa.